Det er Maria. Har din ferie? Som denne krusmakeren gjør med leira, lyder ordet fra Herren. Som leira i krusmakerens hånd, så er det i mi hånd, Israels ett. Stundom trugar eg et folk og rike med å rykja opp og riva ned og leide dei øyde. Men dersom det folket eg har truga vender om fra sin vondskap, da gjev eg opp det vonde som eg hadde tenkt å gjera mot det. Stundom lovar eg eit folk og rike at eg vil bygge og planta. Men gjer dei då det som er vondt i mine augo og ikkje høyrer på mi røst, då gjev eg opp det gode eg hadde tenkt å gjera mot dei. Slik lyder Herrens ord. Så gikk Jesus inn i tempelet og gav seg til å gjøre inn på tempelplassen og gav seg til å jage ut dem som drev handel der. Han sa til dem, det står skrevet, mitt hus skal være et bønnehus, men det har gjort det til en røverhule. Siden var han i templet hver dag og lærte folket. Ypperste præsterne og de skriftlærte og folkets ledende mænd ville gjerne få ryddet ham af vejen, men de fandt ikke på nogen måte at gøre det på, for mye folk holdt sig nær Jesus og hørte på ham. Slik lyder Herrens ord.
Herren velsigne deg og være deg. Herren lar sitt ansikt lys over deg og være deg nådig. Herren løfter sitt åsyn på deg og giver deg sin fred. Det begynner sikkert folk å bli kaffetørst, og det blir salg til pølse og brus og kringle der borte. Så nå får vi bare kose dere så godt dere kan, håpe dere holder varme inn. Ellers er det et par opplysninger. En folepraktisk opplysning. Andersnes, det er ikke offentlig toalett, det er det på Bøstøen, men det er et par hundre meter fremover her. Det er som å ha skokastninger. Også var det en ting til. Denne her var funnet frem på det som drev med hesteskokasting, er noen som kjenner til henne, som har skrikket ut. Så ikke slik ut. Da vet i alle fall alle dere at det er noen som... At vi har funnet og vist at noen som satt med det. Ja, da vil Dø med Drag spille en pøtre nummer til, og da vil selv fortelle hva de spiller. Du skal nemlig få her et nytt instrument, som heter haringfele. Haringfele, hun ser seg ut fra den vanlige fele med det at hun har 8 strenger. Det er noe understrenge her, så er resonansstrenge. Så hun klinger i lag med haringfelen. Hun er fint utsmykket. Og et meget fint instrument. Hun er cirka et par 300 år gammel. Og det begynte mest i Telemark og Valdres. Og nedover Vestlandet på Vås. Men etter hvert så hun bredde seg utover hele landet. Så nå er det de fleste spillmenn, fele spillere med litt respekt for seg selv, så spiller de både vanlig fele og haringfele. Her er vi en jente som vi spiller før, som heter Marie Skavnes. Hun er et av våre fremste på haringfele. Det skal de snart få høre. Hun skal spille et musikkstykke etter en kar som heter Sjur Helgeland. Han Sjur Helgeland, han var fra Voss, Vossestranden. Og han er en av våre fremste haringfelespillere som har levd. Han, ikke nok med det at han var en stor kunstner og en stor tekniker på fele, men han laget mye fin musikk. Han brukte haringfeler til litt mer utvidet repertoire, så han laget fine musikkstykker. Han levde fra 1858 og døde i 1924. Sjur Helgeland, han er det mange som apet opp etter, og det har han til forbilde.
Han har læresvenner. Han lærte mye til Mosafinn. Han er av Våsing. Ola Mosafinn. Men nå skal vi få høre de tre budeiene på Vikefjell. Det kunne kanskje like godt hette tre budeiene på Bøstølen. Men det kan bli et nytt musikkstykke. Marie Skavnes vil stelle de tre budeiene på Vikefjell etter Sjur Helgeland. Men jeg må tilføye det, for nå begynner å spille, at når du kommer ut i frisk luft og det blåser litt, så er hardingfela et av våre mest sære instrument. Hun er litt å bli litt sur, strengene, og holde henne helt ren, det er ikke så enkelt. Det er mange store spillmenn som spiller inne i konsertsalen, og det er så nøgne at det får ikke gå en lukke opp et vindu. For skal det bli rett fint spillet, så er hun veldig nøya, og Marie, hun kan bare komme opp i samme situasjon, at fela kan forandre seg lite grann, men jeg tror det at det gjeng bra. Så nå kan jeg lene dere godt at i stolen skal det få høre et topp spilling til de tre budeiene på Vikefjell. Thank you.
spille mye i lag og reise og holde konserter. Vi skal spille en bruremarsj. Når det gjelder bruremarsjer, så er det tre bruremarsjer fra vårt distrikt som er godkjente, kan du si på en måte. De er sendt inn opp til Trondheim til Ludvig Nilsen, domorganist, som var i Trondheim domkirke. Og han har gitt det ut for kirkeorgel, likens Henning Sommaro har arrangert. Så det er bare noe gammel myte til at hvis noen skal, ungdommer skal gifte seg, at de er nødt til å... Han er da den store tradisjonsbæreren i Tresfjorda og langt utover Tresfjorden i hele distriktet. Det blir ikke helt det samme når vi ikke har hele laget, for det er noe stemme som kanskje kommer litt vekk, men vi gjør det så godt vi kan. Sommeraten av Fetter eller Utdal. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Thank you.
Ja.